Shalom og hjertelig velkommen til direkte sending fra Med Israel for fred. Hjertelig velkommen til slakt, må jeg si. For det som står på hovedprogrammet i dag er å slakte denne boken her. Odd Karsten Tveit, Palestina, Israels ran, vårt svik. Viser det frem til de som følger med på TikTok også. Boken kom ut på Kage Forlag nå i høst, og i dette programmet skal du få høre hva som er grunnleggende feil, og du skal også få noen veldig viktige fakta som Odd Karsten Tveit slumper å ha med i boken, som er veldig greit for oss Israel-venner å vite. Eller så må jeg først snakke om en annen bok, for boka mi, Venstresidens isfront mot Israel, kom ut på, kom fra trykkeriet i dag. Boka lukter helt nytt. Jeg var og hentet boka på, hos transportselskapet, og nå kan du bestille den på mif.no. Og hvis du da bestiller denne, så kan du bestille alle de andre MIF-bøkene for kun 100 kroner per stykk. Så dette er et unikt tidsbegrenset tilbud som varer frem nå til søndag den 8. oktober. Så grip for all del denne sjansen. Og når vi er i avdeling for å vise frem ting, så minner jeg om denne forsiden fra forrige uke. Han sjekker fakta i norske mediers dekning av Midtøsten, og dere ser jo at det bildet er tatt på dette, i dette studio. Så er det fantastisk at vi også kan invitere nå til MIF-forum den andre helgen i november. Andre helgen i november så har MIF en stor nasjonal konferanse på Stavanger Scandic Airport, like ved Sola flyplass. Så da kan man fly inn fra alle kanter av landet på lørdag formiddag den 11. november. Få med seg hele programmet ut over lørdag ettermiddag, være med på festmiddag lørdag kveld. Og så er det også program da på søndag formiddag, og du kan dra hjem søndag ettermiddag enten du bruker fly, tog, bil. Så dette er en fantastisk mulighet, og så vil jeg også da minne om noen artige sendinger som vi lagte i forrige uke, særlig en der MIF startet en samtale med ChatGPT om Israel. Så gå tilbake i YouTube eller Facebook-arkivet for å få med dere det. Så hovedsaken i denne sendingen er altså slakt av Odd Karsten Tveits nye bok. Hvis du vil få med deg hva som er i min bok, så må du gå inn på mif.no. På mif.no får du også da lese litt av hva boken dreier seg om. Blant annet så skriver jeg her: i hele sin tid som utenriksminister, opposisjonsleder og statsminister har Jonas Gahr Støre vært under press fra sine mektigste nasjonale støttespillere, deriblant LO, ikke sant? Til å føre en mer ekstrem Israel-politikk. I denne boken får du svar på hvordan han har taklet det. Så det er bare ett av kapitlene i denne boken som du absolutt bør skaffe deg. Så det er fantastisk å se at vi har med oss så mange seere. Og vi har også seere. Grunnen til at dere ser et mobilkamera, en mobil her i bildet, det er fordi at sendingen også går på TikTok, så spesiell velkommen til dere som følger oss på TikTok, og så har vi med oss da mange seere på Facebook, ulike grupper og sider på Facebook, på YouTube, og etter hvert får vi kanskje også seere på Twitter og på Twitch. Velkommen skal dere være alle sammen. Tusen takk for at du er med, og alltid er det sånn at hvis du kan overraske algoritmene nå med å trykke liker, og det gjør at denne sendingen, andre videoer fra MIF, blir servert til dine familiemedlemmer og dine venner, og det er jo det du ønsker. Så trykk nå på liker eller på hjerter eller hva det nå heter, og pass på at du abonnerer. MIF er en organisasjon med over 11 000 medlemmer i Norge, mange aktive lokalforeninger, så gå inn på mif.no,
så vil du se hvor vi har møter i de kommende dager og uker. Og det pleier å være en lang liste av møter nå på høsten, og det har vi, så nå i neste uke, om 6 dager, så er det møte i Kristiansand, 12. oktober møte på Hamar, 14. oktober i Lofoten, 16. oktober i Lyngdal, 16. oktober i Bergen, 18. oktober i Hallingdal, 19. oktober i Bjørnafjorden, 7. november i Arendal, 9. november i Ålesund, og så kommer altså denne MIF-forum den andre helgen i november, 11. til 12. november, så få med dere det. Og nå begynner folk også å skrive Free Palestina på TikTok, og det håpet deler vi jo inderlig. Vi håper virkelig at palestinerne blir fri fra den islamistiske ideologien til Hamas. Vi håper virkelig at palestinerne blir fri fra korrupsjonen til Fatah. Så følg med nå videre i denne sendingen, der jeg skal slakte Odd Karsten Tveits bok. Jeg synes det er veldig bra med disse ungdomshelgene som jeg har fått lov til å være en del av. Vi har fått høre mye bra, og å samles ungdom også, det er fint også. For noen få uker siden så kom altså denne boken av Odd Karsten Tveit. Odd Karsten Tveit er mangeårig journalist i NRK. Han har skrevet en lang rekke bøker, og bare de siste 6-7 årene så har han utgitt en serie bøker på Kagge Forlag. Og det skal vi komme tilbake til. Flere andre anmeldere som ikke er nødvendigvis åpne Israel-venner slik som med i MIF, har kritisert denne boken for sin ensidighet. Men nå har jeg lest noen anmeldelser, hørt litt, men det er veldig få som har klart å få fram godt nok hvilket horribelt smedeskrift dette er. Den pensjonerte NRK-journalisten Odd Karsten Tveit har definitivt tatt av seg nøytralitetskappen. Boka hans om Palestinernes skjebne er et stykke rasende og tidvis utmattende subjektiv journalistikk, skrev Sindre Hovdenak i Panorama Nyheter. Det er fristende å si at Odd Karsten Tveits historieskrivning om Israel er svart-hvitt, men det er ikke mye hvitt i fremstillingen, skriver Erling Rimehaug i Vårt Land. Og til og med folk i NRK ser ut til å gjennomskue at Odd Karsten Tveit har lagt til side all journalistisk integritet. Programleder Sverre Tom Radøy på Dagsnytt 18 sa 1. september at Tveit var nådeløs i sin kritikk, og at boken fremstår svært ensidig. En NRK-kollega sier at boken fremstår svært ensidig. Han sa også at Tveit virker mindre nyansert enn tidligere, i den grad han har vært nyansert de siste 40 årene. Tveit nekte å møte anmeldere til debatt om boken sin på Dagsnytt 18. Du hadde en god venn, i hvert fall en venn, som het Yasser Arafat, sa Radøy. Dette, og Tveit prøvde å nekte på det, men det var veldig lite overbevisende det som han kom med. Tveit har jo nettopp støttet opp om Yasser Arafats og PLOs agenda helt siden 1980-tallet. Så denne boka, Palestina, Israels ran, vårt svik, følger i akkurat det samme mønstret som Odd Karsten Tveits tidligere bøker. Palestinerne blir frikjent, fokuset er på israelernes grusomheter, skrev Arne Ørum om Tveit-boken som kom i 2015. Og i første del av den boken påpekte MIF feil på feil på feil, som du kan finne hvis du søker opp på Odd Karsten Tveit og spoler tilbake
Hvis du søker Odd Karsten Tveit MIF, og så søker tilbake til, til artikler fra 2015, så vil du se det. Utbytte blir magert, skrev Asker Uland om boken som kom i 2016. Alfa Jakobsen, som tidligere var redaktør i Brennpunkt på NRK, skrev at Tveit førte leserne bak lyset med sin 2019-bok. Og MIF leste 2020-boken til Tveit og påviste på ny en serie feil. Så alt dette her, hvis dere går inn på mif.no og vil lese mer om disse tidligere bøkene, så finner dere lenker til omtale av alle disse. Og nå kommer vi til det som kanskje er min hovedkritikk av denne boken, nemlig at Tveit drømmer om at israelerne skal bli drevet bort. I denne boken så kommer Tveit med mange av de samme historiene i nye repriser, som han har, altså de samme historiene som han har fortalt i de tidligere bøkene, pakker nå inn på en ny måte. Men nå er det om mulig enda mer aggressivt i sin ordbruk mot den jødiske staten. Tveit legger ikke skjul på at han deler palestinernes håp, sitat, flere jeg har snakket med viste til at korsfarerne kontrollerte Palestina i snaue 200 år, fra 1099 til 1187. Så ble de drevet bort. Britene styrte i bare én generasjon, så ga de opp. I skrivende stund har sionisten hatt historiske Palestina i 75 år, og resten i hele 56 år. Drømmen er altså at Israel skal ta slutt, og israelerne blir drevet bort. Og et av de sykeste avsnittene i boken kommer på side 365. Og la meg lese det akkurat sånn som det står. Når israelske soldater eller settlere sprayer davidstjernen på vegger og murer, er det samme symbolet som når millioner av jøder var tvunget til å bære den på klærne før og under 2. verdenskrig. Nå, skriver Odd Karsten Tveit, nå er stjernen til mange av israelernes skam blitt et rasistisk symbol på jødisk overmakt. Så jeg benekter jo ikke at noen jødiske ekstremister som tagger symboler rundt omkring kan være rasistiske. Absolutt, det kan skje. Men det gjør ikke davidstjernen til et rasistisk symbol. Davidstjernen har vært det nasjonale symbolet for det jødiske folket helt siden den første sionistkongressen i Basel i 1897. Så det er få negative adjektivs om israelere som Tveit unnlater å ta i bruk. De er de mest aggressive, de er onde, og de har djevelskap med evne til å kamuflere seg som medfølelse og bekymring. Israelere flest aksepterte åpenbare løgner i sikkerhetens navn, skriver han. Og Israels første statsminister David Ben-Gurion hadde diktatorens nådeløshet og autoritet. Og det blir på ingen måte bedre. Barn av dagens israelere er verre enn foreldrene, skriver Tveit. Ofte så skjuler Tveit sin fiendtlig retorikk bak sitater fra venstreekstreme israelere. Men når slike utsagn blir servert for norske lesere uten kontekst eller motforestillinger, har de uten tvil antisemittisk effekt i Norge. Vi skal straks høre om hvordan Hamas hvitpusse Hamas og svartmale mye annet, så følg med videre i sendingen, og hvis du har kommentarer underveis, så leser jeg gjerne de. Anlaug skriver, tilgi meg, men jeg får assosiasjoner til en enøyd banditt. ja, det kan godt være. Roy Erik Jåbæk skriver, den 11. oktober skal han fyre løs i Farsund kino, kommer det noen fra MIF sentralt for å demme opp? Det er nok ingen fra MIF sentralt som kommer, men jeg håper at dere lokale bruker denne bokanmeldelsen som MIF har lagt ut nå, og møter frem og stiller gode, saklige spørsmål for å gi tilhørende noen motforestillinger. Og Hilda Marie Ellefsen, hun skriver, har bestilt boken. Og da er det med at hun tenker på denne, venstresidens isfront mot Israel. Så takk, Hilda Marie. Det ga meg en ny sjanse til å gjøre litt reklame for boken min, som altså kom ifra trykkeriet i dag morges, og som da blir sendt ut til medlemmer av MIFs bokklubb, og til alle dere som har forhåndsbestilt
i løpet av neste uke. Så nydelig at dere er med, og del gjerne denne sendingen. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvor dere ser på fra, slik at kanskje du gjennom det kan bli kjent med noen andre Israel-venner i ditt, ditt nærområde. For nå, kjære venner, skal slakten av Odd Carsten Tveits bok fortsette med full styrke, så følg med videre. Her får du 24 sannhetsbomber om Israel. Antisionisme er en tynt tilslørt antisemitisme. Arabisk antisemitisme er mye verre enn media rapporterer om. Mange på både venstre- og høyresiden bruker antisemitisme og jøder som en politisk fotball for å demonisere sine fiender, men i virkeligheten bryr de seg ikke om jødene. Det er overveldende støtte til terrorangrep mot jøder blant palestinerne. Mediene presenterer et svært forvrengt bilde av Israel. Organisasjoner som Amnesty og Human Rights Watch forvrenger bevisst sannheten og lyver ofte for å demonisere Israel. Det jødiske folkets hevd på Israel er mye, mye sterkere enn det palestinske folkets. Jødenes tilknytning til Jerusalem er mye sterkere enn muslimers, og å benekte denne påstanden er klassisk antisemitisme. Jerusalem under jødisk styre har gitt mer religiøs frihet enn noen gang før i historien. Israel er en fantastisk liberal stat som er et lys for nasjonene. Israel bryter ikke Genève-konvensjonene. De siste årene har internasjonal lov blitt vridd spesifikt mot Israel. Palestinske lover diskriminerer kvinner, homofile og jøder. Det jødiske folket har en historisk, religiøs, moralsk og juridisk rett til Israel. Historiske avisartikler og bøker viser en totalt annerledes virkelighet enn den revisjonistiske historien som er populær i dag. Dagens medier er mer interessert i å presentere en forenklet fortelling enn å utforske sannheten om Israel. Israel er ikke perfekte, men landets fiender er langt mer skyldige i forbrytelsene som de anklager Israel for. Media og ikke-statlige organisasjoner behandler palestinerne som barn som ikke kan holdes ansvarlig for sine handlinger. Det er ekte rasisme. Den arabiske ære-skam-tankegangen driver konflikten videre, ikke israelske handlinger. Okkupasjon er en unnskyldning for volden, ikke årsaken. Det var arabisk vold mot jøder som startet før 1967, før 1948 og før 1917. Et sterkt Israel er den eneste garantien for fred, eller i det minste avspenning. Opplevd svakhet vil bare føre til mer vold. Å kreve perfeksjon fra Israel uten å kreve den samme standard fra andre, er antisemitisme. Det er ikke et spørsmål om palestinske menneskerettigheter. Det handler om konkurrerende arabiske og jødiske menneskerettigheter, og Israel prøver å balansere mellom de to. Historisk har den arabiske verden brukt palestinerne som et verktøy for å holde sitt eget folk i sjakk, men generelt bryr de seg egentlig ikke om palestinerne. Arabernes diskriminering av palestinerne, ofte nedfelt i lov, er ekte apartheid. Tusen takk for at du er med på denne direkte sendingen som går altså på YouTube og på Facebook og på Twitter og på Twitch og på TikTok. Og vi holder på å slakte denne boka, Palestina, Israels ran, vårt svik, forfatter Odd Carsten Tveit, mangeårig propagandist for PLO, og nå da etter hvert også Hamas. Og det som Tveit gjør i denne boken, det er jo en hvitpussing av Hamas. Og de største og de minste israelske forbrytelser, reelle og påståtte, blir listet opp i en så endeløs rekke at det ikke nytter å begynne å kommentere enkeltsaker. Gjennomgående blir kontekst og informasjon som kan gi forståelse eller vise formildende omstendigheter til israelsk side systematisk utelatt. Men palestinsk side derimot blir skjønnmalt. Terrorrakettene fra Gaza forstår Tveit for eksempel nesten som nødraketter. Han skriver det.
nesten som nødraketter. Tveit forteller historien om 1947 og 1948 over en lang rekke sider, uten å nevne et eneste eksempel på palestina-arabisk vold eller terror. Du hørte riktig. Tveit skriver om krigen i 1947 og 1948, uten å nevne et eneste eksempel på palestina-arabisk vold eller terror. Og dermed så sitter hans lesere igjen fullstendig ukjent med at 6000 jøder ble drept i løpet av denne perioden i Israels uavhengighetskrig. Så særlig virker Tveit opptatt av å renvaske de islamistiske og antisemittiske lederne i Hamas. På side 237 så skriver han, med en merkelig henvisning i fotnotene til avisen The New Yorker i 2006, at Hamas lovet å forhandle med Israel om en tostatsløsning. Men Tveit problematiserer aldri at det aldri skjedde, og ser bort fra hundrevis av eksempler på offisielle Hamas-dokumenter og uttalelser fra Hamas-ledere, som viser at en tostatsløsning ikke er akseptabel for Hamas som noen varig løsning. I 2014 så ble tre israelske tenåringsgutter kidnappet og drept av palestinske terrorister. Hamas nektet for å ha noe med forsvinningen å gjøre, erklærer Tveit. Ingen der, altså i lederskapet til Hamas, hadde kunnskap om det som hadde skjedd, legger han til senere. Og han henviser til en BBC-artikkel fra 25. juli som kilde. Men Tveit, som skriver denne boka da 7 år senere, ser bort fra at Hamas-lederen Salah al-Arouri, den 20. august i 2014, lovpriste den heltemodige innsatsen til Qassam-brigadene som kidnappet 3 bosettere i Hebron. Så Hamas sto altså bak, selv om også Tveits NRK-kollega Sissel Wold formidler feil om denne saken. På side 358 så lister Tveit opp 4 eksempler på det han kaller politiske partier. Og det er Hamas, Fatah, PFLP og Islamsk Jihad. Så han forteller ingen steder at 3 av disse organisasjonene står på vestlige lands terrorlister, og at den 4., Fatah, jevnlig skryter av sin dødelige vold mot jødiske israelere. Vi skal komme straks til feil fremstilling av jødisk lov som Odd Karsten Tveit serverer. Vi skal også komme til noen viktige poenger som plutselig sniger seg inn i boka som det er viktig for Israel-venner å følge med på. Henrik Becken skriver angående feil: alle kan gjøre feil eller ikke være presise nok. Helt klart. Mener du, Konrad, at det ikke er feil eller stor akademisk uenighet om sannhetene i MIF sine artikler, sannheten i hermetegn? Og absolutt kan det snike seg inn feil på MIF sine sider, små og store. Men MIF ønsker veldig raskest mulig å rette opp disse feilene, og derfor har vi et åpent kommentarfelt. Derfor er vi veldig åpne på Facebook. Og selvfølgelig, folk kan sende oss mail, ta kontakt på annen måte for å påpeke disse feilene. Ofte så gjengir vi jo synspunkter fra ulike israelere. Noen vil selvfølgelig si at de argumentene som de bruker er feil, noen har motargumenter. Men det er viktig at det finnes en organisasjon som MIF som faktisk gjengir disse argumentene, for de kommer ikke fram, for eksempel, i Odd Karsten Tveits bok. Så håper det var oppklarende, Henrik. Turi skriver, hun følger med fra Spania. Hei, Turi. Jeg lurer på om denne boka til Odd Karsten Tveit kan føre til at flere på venstresiden synes at det begynner å bli litt for mye jødehat. Men jeg er ikke så overbevist om at de kommer til å vurdere det slik. Jeg synes at den kritikken av boka som har kommet frem til nå er ganske mild. Selv har jeg forlatt venstresiden på grunn av jødehatet, som i vår tid har flyttet seg fra ytre høyre til både den ytre og den mer moderate venstresiden. Så adjø til venstresiden fra meg, skriver Turid. Ja, da vil du kanskje ha glede av å lese boka mi, Venstresidens isfront mot Israel. Takk for en ny mulighet til å minne om den, og at den nå kan bestilles på mif.no. Men jeg håper jo inderlig, hvis du var med helt fra begynnelsen av sendingen, så ga jeg noen eksempler på at Tveit har fått kritikk, og selvfølgelig, jeg mener jo at kritikerne kunne tatt hardere i, men jeg tror at heldigvis at de fleste nå gjennomskuer hans
agenda. Og han er jo også veldig åpen på at han ikke er nøytral. Men av og til så går det går langt ut over kritikk av Israel i Tveits tilfelle. Han går inn for altså at Israel skal bort. Og hør nå på side 173, så hevder Tveit at, sitat, en jødes drap på en person som ikke er jødisk ifølge Halakha, jødenes religiøse lov, ikke regnes som mord. Du hørte riktig, at ifølge jødisk lov, hvis en jøde dreper en som ikke er jøde, så er det ikke mord. Helt sprøtt. Dette er en grov og misvisende fremstilling av jødisk lov. Du skal ikke slå ihjel, har ikke unntak for personer som ikke er jødiske. Tvert imot har jødisk lov i over 3000 år hatt paragrafer om å ta særlig hensyn til minoriteter, og i mye større grad enn de aller, aller fleste andre kulturer. For eksempel fra tidlig jødisk lov, 2. Mosebok 23.9, du skal ikke undertrykke en innflytter, dere vet hvordan det kjennes å være innflytter, for dere har selv vært innflyttere i Egypt. På side 177 så forteller Tveit at Hai Amin al-Husseini flyktet til Berlin under 2. verdenskrig i håp om at Hitler skulle hjelpe palestinerne. Det var den største blunderen en palestiner noensinne hadde gjort. Men Husseini i samarbeid med nazistene var ikke en blunder, men det var et resultat av en felles ideologisk overbevisning, nemlig antisemitisme. Og så kommer vi da straks til fakta hos Odd Karsten Tveit, som er nyttige for Israel-venner og kjenne til. Med norsk hjelp og fredspris fra Nobelkomiteen skulle konflikten mellom israelere og palestinere ta slutt for alltid. Men slik gikk det ikke. Den norske eliten svarte med å gjøre Israel ensidig til syndebukk. Men heldigvis har ikke alle latt seg lure av ensidig propaganda. Fra fredsprosessen gikk i stampe på begynnelsen av 2000-tallet, har organisasjonen Med Israel for fred, MIF, satt nye medlemsrekorder år etter år. Stadig flere ser at det er islamistenes jihad og de palestinske nasjonalistenes jødehat som hindrer fred. Palestinerne er nærmere enn noen gang å få sin egen stat. Men de kan bare få den dersom de aksepterer å være naboer til en jødisk stat. Det avviser palestinerne fullstendig. De krever selv arabisk stat nummer 22 og muslimsk stat nummer 57. Men verdens eneste jødiske stat må bort. For et hykleri! Israel er ikke feilen i Midtøsten. Israel er blant de få ting som er riktig i dette området. Nå står over 11 000 medlemmer sammen under mottoet «Med Israel for fred». De to siste årene har MIF også startet arbeid i Danmark og på Island. Bli medlem av MIF du også! Velg ditt kodeord og send inn SMS til 1948 nå for å bli medlem. Når man har skrevet så mange tusen sider om Israel som Odd Karsten Tveit har gjort de siste årene, så kan det for selv den mest enøyde forfatter slumper til å snike seg inn viktige og korrekte opplysninger. Til og med fakta som er viktige å ha styr på for Israel-venner. Som for eksempel på side 136 i denne boken. Der skriver Tveit om en palestiner som fløy med hangglider inn i Israel fra Libanon i november 1987 og drepte 6 israelske soldater. Sitat, et målrettet palestinsk angrep uten sivile tap var sjeldent, skriver Tveit. Så dette er en indirekte innrømmelse, merkte dere det, av at palestinsk vold frem til da, men også siden, har hatt terror mot sivile
som et hovedmål. Så det var det første eksempelet av opplysninger fra Odd Karsten Tveit som vi skal ta med oss. På side 148 forteller Tveit at de fleste av de arabiske 1948-flyktningene de første årene nekte å skaffe seg permanent husvære av frykt for at verden da ville glemme dem lettere. Nå var det nok mest frykten for deres egne ledere og væpne grupper som drev dem. At palestinerne 75 år senere krever rett til å vende tilbake, ikke bare for flyktningene, men 10 ganger flere av deres etterkommere, det er hovedårsaken til konflikten. På side 175 så beskriver Tveit nøyaktig hvilken strategi Yasser Arafat valgte etter at Oslo-avtalen hadde gitt ham rett til å flytte fra Tunisia til selvstyreområdene. Sitat. Arafat mente han skulle lage så mange problemer for Rabin at statsministeren ville gi etter. Sitat slutt. Denne setningen forteller jo alt om hvorfor Oslo-prosessen brøt sammen. Arafat var ikke interessert i videre forhandlinger og løsninger, men han var interessert i å skape, ifølge altså Odd Karsten Tveits egne ord, mange problemer. På side 279 skriver Tveit, sitat, «Ingen andre land ga palestinerne under okkupasjon like mye mer per innbygger, som Norge», sitat slutt. Og dette er jo noe som MIF har hatt kritisk søkelys på i mange år. I 2006 for eksempel så fikk hver palestiner på Gazastripen og Vestbredden 156 kroner i norsk bistand, altså per innbygger. Ingen afrikanske land fikk mer enn 36 kroner per innbygger. Så når palestinerne fikk 156 kroner i norsk bistand per innbygger, ingen afrikanske land fikk mer enn 36 kroner per innbygger. Helt sprøtt når man tenker på at mange afrikanske land har hatt mye større lidelse. En som skriver lyden ble borte, håper ikke det er et problem for flere. Så hvis lyden er problem for flere, så skriv det raskt for det. Roy Erik skriver, blir denne sendingen liggende på nett slik at jeg kan gjennomgå i detalj senere i kveld? Ja, det gjør den, Roy Erik, og artikkelen som jeg gjennomgår ligger også på mif.no, så da kan du leser den, og Chris, både Kristin og Anne har lyd, så det er flott. Da går vi videre. På side 325 så gjengir Tveit tidligere norsk ambassadør i Israel, John Hansen Bauer. Verdiene Israel er bygget på er de samme som de norske, sa Hansen Bauer. Og i Tveits verden så er jo sånn tatt med for å sette ambassadøren i et dårlig lys. For alle oss andre så er jo dette fakta som det er grunn til å glede seg over. Så gi en tommel opp til den tidligere norske ambassadøren John Hansen Bauer, som sa altså, sitat, «Verdiene Israel er bygget på er de samme som de norske». Så innertida der. Og Tveit har også en oppsiktsvekkende anekdote om Shimon Peres. Han skriver, sitat, «Da jeg i 1993 spurte Peres om Oslo-avtalen ville føre til en palestinsk stat, svarte han nei. Den beste løsningen for palestinerne vil være å gå i føderasjon med Jordan, der de fleste bor. Hvis det blir 2 stater, vil kanskje konflikten fortsette», sitat slutt, sa Shimon Peres. Så, ja, det fortjener egentlig så mange kommentarer at det vil ta alt for lang tid. Tveit bekrefter, altså, Tveit bekrefter også hva MIF skrev om FN-resolusjon 2334 fra første stund i desember 2016. «Resolusjonen er ikke bindende», skrev MIF. Og i Tveits ord så ble det sånn, «Det var bare en anbefaling». Og Tveit forteller også ærlig om hvordan innholdet i apartheid-begrepet har endret seg. De som er interessert i å sverte Israel med apartheid har gått i bresjen for å endre innholdet i apartheid-begrepet. For å få sverte Israel med apartheid-merkelappen, så er definisjonen blitt endret. Sitat, «Alle referanser til Sør-Afrika var da strøket», skriver Tveit. Og senere skriver han, «Det analytiske utgangspunktet var ikke at Israels praksis lignet på apartheid i Sør-Afrika, men at politikken tilfredsstiller definisjonen av apartheid i de to bindende internasjonale dokumentene». Så dette er det veldig verdt å være klar over for oss Israel-venner som skal forklare for andre at Israel jo ikke er en apartheid-stat.
For 4 år siden så kåret MIF-leserne Odd Karsten Tveit til den nordmannen som har gjort nest mest for å skape et falskt bilde av Israel i Norge. Han ble kun slått av Mats Gilbert. Så nå vil jeg gjerne høre kommentarer fra dere seere. Hvem tenker dere har gjort mest for å skape et falskt bilde av Israel i Norge? Er det Odd Karsten Tveit? Er det Mats Gilbert? Er det Sissel Wold? Er det Nils Butenschøn? Er det noen andre? Skriv det gjerne i kommentarfeltet nå. Det kan, bildet kan ha endret seg litt de siste årene. I årevis så har MIF advart NRK-ledelsen om å bruke Odd Karsten Tveit. Og heldigvis så ser det ut som han da nå er helt faset ut. Han har jo vært pensjonist i mange år, men særlig i noen perioder så har de tatt han inn og brukt han igjen. I et intervju med VG Helg i april 2014 så innrømmer Tveit at balanse i hans dekning aldri var noe mål. Likevel så valgte NRK å bruke Tveit flittig også under Gaza-krigen et par måneder senere. Og en rekke innslag med Tveit bidro til at NRK fikk klager, flengende kritikk og enstemmig kritikk av Kringkastningsrådet. Så hver gang NRK hentet inn Tveit som såkalt reporter, så begraver de jo sin egen troverdighet. Det som var bra nå var jo at NRKs programleder faktisk stilte en god del gode kritiske spørsmål til Tveit, som jeg sa innledningsvis i sendingen. Men det som er tragisk, det er at Kagge Forlag fortsetter å gi ut bok etter bok med slike demoniseringer av Israel som Odd Karsten Tveit står for. Det er fryktelig, fryktelig trist. Ja, det var slakten av boka. Husk å bestille min bok, Venstresidens isfront mot Israel, og hvis du altså bestiller nå innen søndag 8. oktober, så får du spesialtilbud på de andre bøkene, bare gjennom bestillingsskjemaet på mif.no, så gå inn der. Og med mindre det kommer noen andre gode spørsmål, ja, en dag så skal jeg lage en sending der jeg kommer til å vise dere seere på Facebook og YouTube hva som blir skrevet av hat på TikTok. Her er det for eksempel en som heter Robbie som skriver Israel skal brenne en dag. Det kommer under sendingene som jeg har, så kommer det masse hat mot Israel på TikTok. Så det, og da kommer jeg til å ha en sending der altså det som folkene skriver på TikTok, det kommer opp på skjermen for dere i YouTube og Facebook, slik at dere kan få se hvor ille det er. Og så er det en som skriver Aftenlandet, som ser på YouTube, som skriver, det er du som skaper et falskt bilde av Israel, sånn at Konrad Myrland og MIF skaper et falskt bilde av Israel. Og Turi skriver, hun mener fortsatt at det er Odd Karsten Tveit som har vært den som har gjort mest for å skape et falskt bilde av Israel, fordi han var kommentator i NRK så lenge, og den som var mest hatsk. De andre prøvde jo liksom å virke som de var balanserte. Så, tusen takk for at du så og hørte på. Vi håper at du gir tommel opp og abonnerer på MIFs kanaler. Og pass på at du følger MIF og abonnerer i de kanalene som er relevante for deg, og gå for all del inn på mif.no. Vi har også danske, svenske og islandske nettsider, mif.dk, mif.se, mif.is. Så da vil jeg bare si hjertelig takk for i kveld, og en siste gang, husk å bestille boka. Venstresidens isfront mot Israel. Den jødiske staten blir borte dersom LOs politikk får gjennomført.